Zijn weg op een bal, balkit daar, oei! Als hij aan het daar, oei! Hoe mooi, hoe hard voel je? Stop, ik stop terug, die kampen! Adria Marenne lekker in het hal. Og han kanskje også inn i den variant. Der vipper Jeppe Moden inn i bakrommet, en totalt umarkert oei, som viser oss hvorfor han et toppskårer i Eliteserien. Stabæk med sin tiende for sesongen. Og da Sandefjord. Da det røde lapper som blinker. Han står fullstendig umarkert, og det der, det tipper jeg irriterer Lars Moen nå forferdelig. For det skal ikke være lov. Det er snakk om Eliteseriens mest skårende spiss.